Da fortsetter vi møte i PFU, og vi går til sak 220-22, pluss 271-301-22, Maria Onarheim mot Nidaros og 31 andre av medieaviser. Det er parallellklager. Og da har vi fått et lite stolskifte ved at Ellen har gått ut, og inn har vi fått Ådne Lunde fra Bergens Tidende, som er vara, som er med på Teams. Det er Tormod Utne som skal lese innstillingen. Vær så god. Takk. Nidaros publiserte i oktober 2022 reportasjen Meriam 27 brøt ut av Jehovas vittner. Jeg ble hjernevasket. Her fortalte kvinnen om sitt liv i Jehovas vittner og om bruddet med trosamfunnet, og at dette også innebar et brudd med familien. Samme artikkel ble også publisert i 31 andre av medieaviser. Mor til den intervjuede kvinnen klagde med bistand fra sin svoger fordi hun mente framstillingen av bruddet med familien var feil. Klager anførte at beskrivelsen av familien utløste rett på samtidig imøtegåelse etter værvarsomplakatens punkt 4.14 og brøt med kravet om opplysningskontroll og kildekritikk, jamfør punkt 3.2. Klager mente også redaksjonene sviktet på værvarsompunktet 4.13 om retting av feil, 3.9 om å opptre hensynsfylt i det journalistiske arbeidet, 4.1 om saklighet og omtanke, og 4.15 om adgang til tilsvar. Nidaros svarte i hovedsak på vegne av alle de innklagde av medieavisene, og avviste brudd på god presseskikk. Avisen anførte at den dekket et fenomen av vesentlig samfunnsmessig betydning, der omtalte kvinne formidlet sin subjektive opplevelse av bruddet med trossamfunn og familie. Nidaros påpekte at det altså ikke handlet om objektive faktaopplysninger som lar seg kontrollere eller som utløser samtidig i møtegåelse. Avisen anførte at den heller ikke oppfattet henvendelser fra familien etter publisering som et ønske om tilsvar. Noen av de andre medieavisene tilbød imidlertid tilsvar da PFU-klagen ble kjent. Pressens faglige utvalg minner om at den enkelte redaktør har et selvstendig ansvar for alt som publiseres i egen avis. PFU understreker at dette redaktøransvaret også gjelder når det handler om redaksjonell utveksling av innhold innenfor samme mediekonsern. Slik PFU ser det, var Nidaros og de andre av medieavisene i sin fulle rett til å formidle den aktuelle historien og la kvinnen få fortelle om sine opplevelser. Når en kilde trekker inn andre i fortellingen, må redaksjonene imidlertid være oppmerksomme på hva som formidles om de andre, og vurdere om disse må kontaktes. Utvalget minner på generelt grunnlag om at kontakt med berørte parter også handler om å ta hensyn, og kan sikre at nære berørte får anledning til å forberede seg på publiseringen. Utvalget forstår at en nære familie kunne føle seg rammet av den påklagede omtalen. I det publiserte materialet slås det fast at den omtalte kvinnen ble utstøtt av familien, uten at familien fikk komme til ordet. Som det går fram av Vær varsom-plakatens 4.14, skal den som utsettes for sterke beskyldninger få anledning til samtidig imøtegåelse av faktiske opplysninger. Selv om ikke alle påstandene i dette tilfellet er like konkrete og etterprøvbare, mener PFU at det handler om såpass sterke anklager om personlige forhold at klager skulle fått muligheten til samtidig imøtegåelse. Utvalget viser her til beskyldningene om at hun fikk tilsendt en rekke stygge meldinger, og at hele familien vendte meg i ryggen. PFU registrerer at noen aviser har tilbudt tilsvar i ettertid, jamfør værvarsomplakatens punkt 4.15, men utvalget faller ned på at påstandene i det publiserte materialet skulle vært forelagt før publisering, jamfør punkt 4.14. Ved å kontakte dem som blir angrepet, tar man også kontakt med sentrale kilder som kan bidra med utfyllende opplysninger. Det åpner med andre ord også opp for viktig opplysningskontroll i tråd med punkt 3.2 i værvarsomplakaten. Kravet i værvarsomplakatens 3.2 handler imidlertid ikke bare om å kontrollere opplysninger, men også om å tilstrebe bredde og relevans i valg av kilder, for å belyse saker fra ulike sider.
I dette tilfellet mener utvalget at klager også burde vært kontaktet i dette henseende. Ved å innhente samtidig imøtegåelse ville redaksjonen både kunne innfri kravet til punkt 4.14 og kravet til kildekritikk og opplysningskontroll i punkt 3.2. Nidaros og 31 av medieaviser har brutt god presseskikk på punktene 3.2 og 4.14 i hver varsomplakaten. Takk skal du ha, Tormod. Da åpner vi for diskusjon. Gunnar. Ja, dette synes jeg god og viktig journalistikk om noe man har lest om før, men som absolutt tåler å komme opp igjen gang på gang. Men jeg forstår jo veldig godt klager at her er det en god del ting som jeg ville reagert sterkt på hvis det ble rettet mot meg om å utstøte familiemedlemmer. Og at ikke familien er kontaktet, synes jeg er veldig, veldig spesielt med tanke på de, altså det vi trekker frem i uttalelsen, men det er også flere ganger familien fremstilles som veldig kalde. Vi, ut fra klagen så ser vi at her finnes det en annen versjon også. Så jeg støtter uttalelsen fullt ut, men synes vi i setningen under familiens stemme manglet, så skriver vi utvalget forstår at nær familie kunne føle seg rammet, at vi rett og slett skriver at familien forstår at vi tar bort kunne. Ja, for det synes jeg ikke er vanskelig å forstå. Og det er liksom ikke noe hypotetisk over det. Takk skal du ha, Gunnar. Det er vel ganske deskriptivt. Er det flere? Ingrid? Ja, jeg er langt på veiene med Gunnar. Det er viktig å sette... Det er en viktig oppgave for media å sette fokus på såkalt lukkede trossamfunn, og også personers erfaring av å... egen erfaring og egen opplevelse av å gå ut... enten man går ut eller presset ut eller hva som helst, så jeg tenker det er viktig, arbeid, og det er fint at trossamfunnet ble jo kontaktet i denne sammenhengen, men det er altså den unnlatelsessynden da, at man ikke går kontakter familien i denne sammenhengen. Og da, hvis man hadde gjort det på en ordentlig måte, så hadde man jo unngått både fellelse på 4.14 og på 3.2. For øvrig helt enig i konklusjonen på det, at det er brudd. Takk. Stein? Ja, jeg synes også at dette er en god uttalelse. Familiens stemme mangler i saken. Jeg må si, jeg stusser litt over et par av argumentene til Nidaros i tilsvarsrunden her. Der skriver de at ingen familiemedlemmer er omtalt med navn, bare far, som hun sier at hun har gjenopptatt kontakten med. Indirekte blir jo det da en anklage mot mor, at hun har vendt henne ryggen. Du kan liksom ikke dra inn alle mulige andre, kanskje søsken, men du drar inn, jeg håper å si, onkel og alt mulig sånt, og så blir det blir litt feil. Og mor er det rette vedkommende, sånn som det framstår. Og jeg skjønner at hun føler seg, at hun, hennes stemme skulle ha vært fremme da. Og så blir det påstått at dette er kvinnens subjektive fremstilling, og det er det jo. Men det tas ingen forbehold i fremstillingen i forhold til at dette skal være riktig, og at det ikke er noen som, de har liksom ikke innhentet noen andre stemmer i forhold til dette med at familien har snudd henne ryggen. Jeg synes litt synd på alle disse andre A-media-avisene som selvfølgelig når de leser det, kan tro at her har man gjort jobben sin. Og så viser det seg at de har jo ikke spurt noen andre. Så det er ikke så lett når du sitter på en desk og skal kvalitetssikre det der, skal du da stille det spørsmålet konkret. Det går man kanskje ut fra at det spørsmålet er stilt, og at man har fått en bekreftelse fra andre på at det er riktig at familien har snudd denne ryggen. Så... bortsett fra det så tenker jeg at det er en klart brudd på 4.14, og
Når det gjelder opplysningskontroll og kildebredde, så blir jo egentlig svaret like enkelt, altså på 3-2, at det også er et brudd der. Når det gjelder disse 31 andre, så er det jo litt andre. Det er noen avskygninger her i forhold til hva de har gjort, ikke minst. Ikke bare hva de har svart, men også hva de har gjort i bakkant. Så jeg lurer på om dere har tenkt på en måte noen sånn i forhold til uttalelsene, om man skal variere det litt, for å si det sånn. Jeg tror nok at fellelse blir det, men skal man gi noe kredd til de som har gjort litt, for eksempel Moss-avis? Ja, kan du svare på det, Tormod? Jeg kan svare opp det litt fra sekretariatets side. Da. Så har vi jo vurdert det sånn at det foreligger såpass tydelig brudd på 414. Da. At ja, det er forskjell på noen gir adgang til tilsvar i etterkant når de blir kjent med PFU-klagen i lang tid etterpå. Men i og med at vi da er såpass tydelige på 414, så er det det som er vektlagt. Jeg tenkte mer på å gi dem litt grann kredd for at de har gått inn og gjort noe rent fysisk, ved at de har endret tekst og flettet inn et slags tilsvar, at man kanskje kunne ha skrevet noe om det. Når det gjelder bruddet, så er jeg helt enig, altså. Ja, det er jeg helt med på. Det er egentlig opp til utvalget, så justerer vi det i så fall. Ja, for da husker jeg ikke. Jeg har lest alle konklusjonene til alle sakene, men det går jo an å nevne dette da, og skrive at utvalget merker seg at for eksempel da Moss-avis rettet opp, eller ikke rettet opp da, men hva de gjorde da de ble klare over problemstillingen, men at dette ikke veier opp for det opprinnelige overtrampet, sånn at vi liksom anerkjenner det da. Det tenker jeg vil være en god ting å gjøre. Skal vi se, da fortsetter jeg med talerlista, da har jeg Øyvind og Ådne. Ja, jeg følger resonemanget i uttalelsen, og synes den utdypningen som Stein gir er god også. I sitt tilsvar så skriver Nidaros at det handler om å formidle subjektive opplevelser, og at det derfor ikke handler om objektive faktaopplysninger, men det er jo ikke noe veien for at det kan være begge deler. Så det er en litt sånn underlig resonemang der, synes jeg, som vi svarer opp greit da. Men jeg støtter jo uttalelsen. Takk. Ådne? Ja, jeg følger egentlig det som er sagt tidligere her, og jeg synes den uttalelsen er veldig god. Det er jo åpenbart at de har ikke gjort et tydelig skille mellom menigheten og familien her. Og har rent med at samtidig i møtegåelse fra menigheten på en måte dekker inn familien. Og det synes jeg er en feilvurdering. Det å bryte eller en påstand om at den har brutt med sin egen datter, det er såpass stigmatiserende at det er noe en bør få svare på. Og så er det jo klart at hvis en hadde fått svar her, så kunne journalisten også bedt om eventuelle tekstmeldinger, e-post, altså ting som kunne vise at virkeligheten kanskje var en annen. Så nei, jeg synes dette er en god uttalelse. Takk. Gunnar? Ja, jeg synes det er veldig litt følge opp det Stein sa, at det er veldig viktig at vi her presiserer at hver enkelt redaktør har ansvar. Liksom du sier at de har jo fått denne pakken, men det er ingen unnskyldning. Altså, om det så kommer fra NTB, eller altså det er hver enkelt redaksjon må vurdere, er dette innenfor? Og er like ansvarlig, og jeg så også at det er noen redaktører som har besvart litt på egenhånd her, selv om de fleste lar Nidaros svare for seg. Men overtrampet liksom, er der uansett, så jeg synes det er greit at det står som det står. Ja. Sånn, for det var godt i ettertid at de så at her kunne gjort ting annerledes. Men det er jo bra at de gjør det da. Er det flere synspunkter på saken? Nina? Det er bra. Det er god uttalelse.
Jeg tenker at det fort gjort å... Jeg skjønner at man tenker at menigheten svarer på vegne av familien, siden familien i den, og Jehovas vittne ansett å være en veldig sånn hierarkisk struktur, hvor det liksom noen tydelige regler og sånn, så... Men det store forskjeller i hvordan dette håndteres i ulike familier, og viktig at man får med den stemmen også, ikke minst for å få opplyst hva tenker de om dette, altså sånn, hva synes de selv, hvordan responderer de på det, også, synes jeg, viktige stemmer å få ut i den grad man ønsker å bidra, da. Men i hvert fall at man får en mulighet til det, tror jeg hadde gitt mer informasjon, og særlig på disse tingene her hvor det man blir ganske stigmatisert allerede ved en tilknytning til et lukket trossamfunn, sånn at da er det ekstra viktig at man ikke øker den belastningen ytterligere ved å ikke gi dem muligheten til å svare på de anklagene som kommer fra de som har forlatt trossamfunnet. Takk, Tormod. Skal jeg bake inn en nyansering knyttet til 4.15 og de to-tre som hadde nyanser der, eller skal vi la det stå på 4.14? Vi kan bake inn det. Jeg synes at det et godt forslag fra Stein, at vi viser frem det, men at det likevel ikke veier opp for det opprinnelige overtrampet. Ja. Og så husker jeg ikke helt nå i de øvrige uttalsene om du har skrevet at vi presiserer at redaktøransvaret gjelder, men det ligger nå liksom... Vi starter med det under PFUs vurdering, så minner vi om nettopp det, og påpeker det. Nettopp. Men da synes jeg at vi skal i hvert fall differensiere da, på de som har gjort forsøk på å veie opp. Og det er jo bra at de redaktørene også erkjenner dette i tilsvarene sine, at dette var noe som burde ha vært på plass. Så det fint. Jeg enig i det som blitt sagt. Det jo en viktig og veldig legitim sak, og absolutt interessant å høre hvordan en utbryter fra et lukket trossamfunn opplever dette. Og selvfølgelig kan de subjektive opplevelsene få komme fram. Og når vi sier at det skulle vært gitt samtidig i møtegåelse, så jo ikke det nødvendigvis for at en sak skulle, eller faktene skulle vært korrigert, for sannsynligvis ville det være ganske ulike virkelighetsoppfatninger av hva som situasjonen, sett fra dette handler om sitt perspektiv, og sett fra familien sitt perspektiv. Men, og når klager sier at man skulle ha rettet opp feil, så jo ikke det en vei vi går inn på, for dette her vil jo være da, sannsynligvis to forskjellige virkeligheter, men det jo nettopp det som skulle kommet fram, at man skulle fått vist fram da eventuelt den uenigheten, så det jo det, og at man skulle fått mulighet til å imøtegå de sterke påstandene av faktisk art, som egentlig de som vi har snakket om, som veldig konkrete. Og så det prisverdig at man snakket med trossamfunnet og ga dem imøtegåelse, men i det man sier at en familie har avvist den, så jo det liksom et signal til at man selvfølgelig skal høre familiens versjon av det. Så det, vi kommer ikke unna pelse på den artikkelen, som ellers var veldig spennende og interessant og legitim, synes jeg. Og da konklusjonen at Nidaros og de øvrige av medieavisene som trykker dette, har brutt Vær-varsom-plakaten på 3.2 og 4.14, men at vi legger inn noen presiseringer på de mediene som har tatt egne grep. Takk for diskusjonen.